Doktor Menneskelø, Liv og forbrytelse, av Anders Ote Stensager. Legen Josef Menneskelø er kjent som en av de verste krigsforbryterne i Nazi-Tyskland. Han bedrev grusomme medisinske eksperimenter på fangene i konsentrasjonsleirene. Denne boken gir et innblikk i livshistorien og psyken til Menneskelø, men den viser også hvordan man var en del av et system, militært og faglig. Ha litteraturliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.